Nilsen. Kort vending mot høyre. Kom igjen, kom igjen! Kort vending mot høyre. Kvart vending mot høyre. Kvart vending mot høyre. Sånn, ja. Smitt. Snart ferdig nå. Utøver 27, Marit, Nilsen, gympartner. Det var ikke et bit for øl i veldet. Det er bra. Gratulerer. Tusen takk for i dag.